Han fortjener en på trynet. 42 kilometer, 23 glass vin. Det kan jo ikke ende annet enn i katastrofe. Jeg kan ikke se for meg at det ikke går galt. Jeg bøtte drita. Wow! Det skal handle om ild og fotball. Og det siste er jo du dreven på. Ja, du holdt på å si god. Ja. Dette dreven. Du kjemper om livet. Gikk det bra? Ja, det gikk bra. Har du denne slå, eller?